President, i rovviltforliket heter det at kongeørn må inngå i overvåkingsprogrammet på lik linje med øvrige rovviltartene, og kartlegging av kongeørnbestanden må ferdigstilles så raskt som mulig. Det er viktig å redusere usikkerheten knyttet til antall hekkende par av kongeørn og skadeomfanget forvoldt av kongeørn på husdyr og tamrein. Bestanden er i dag langt over bestandmålet i Nord-Trøndelag, og det er betydelig skadeomfang både på husdyr og tamrein. Når vil overvåkingsprogrammet være klart, og hva vil statsråden gjøre for å forvalte bestanden i samsvar med bestandsmål? Vi får høre hva barne- og likestillings- og inkluderingsministeren vil gjøre med det. Lysbakken, vær så god. President, kongeørn ble innlemmet i overvåkingsprogrammet for rovvilt i 2006, og kongeørn overvåkes i dag ved å kartlegge nåværende og tidligere hekketerritorier over hele landet, basert på eksisterende kongeørndata fra ulike aktører som samles inn og bearbeides. Den innledende kartleggingsfasen er nå fullført i flere områder, og Rovdata, som er ansvarlig for metodikk og drift av rovviltovervåkingen, arbeider nå videre for å etablere kongeørn i overvåkingsprogrammet mer på lik linje med de store rovdyrene. Det er planlagt å iverksette en mer intensiv og langsiktig hekkeovervåking av arten i utvalgte områder, og det vil bli en oppstart av dette i løpet av 2012. I budsjettforslaget for 2012 så er det foreslått en økning på 2 millioner kroner til Rovdata for å styrke rovviltovervåkingen. Kongeørn er utbredt som hekkefugl i hele landet, med unntak av den sørøstlige delen der den forekommer mer sporadisk. Kongeørn er en totalfredet art i Norge, og utgangspunktet fra rovviltforliket i 2004 er at kongeørnbestanden skal forvaltes på en sånn måte at bestanden og utbredelsen opprettholdes på det som da var dagens nivå. Bestandsestimatet i 2004 var 850 til 1200 hekkende par på landsbasis. Det nasjonale bestandsmålet som ble fastsatt, mente man gjenspeilet bestandsnivået sånn som det reelt sett var på det tidspunktet, samt at et sånt bestandsnivå ble antatt å være omtrent på det nivået som kan forventes ut fra de naturgitte forutsetningene. Det har følgelig ikke vært aktuelt med bestandsregulering av kongeørn. Etter 2004 så er det spesielt i de nordligste fylkene gjort en vesentlig kartlegging. I 2008 så ble bestanden estimert til å være mellom ca. 1150 og 1450 hekkende par i Norge. Det er mye som tyder på at økningen først og fremst har sammenheng med at kvaliteten på kartleggingen har blitt bedre, og at det i mindre grad har sammenheng med noen reell vekst i kongeørnbestanden. Kongeørnen er en av flere skadevoldere i Nord-Trøndelag, men med unntak av ulv så er kongeørnen den rovviltarten det påvises minst skader til i dette fylket. Samtidig så er det behov for ny kunnskap om kongeørn som skadevolder på beitedyr, noe også Stortinget påpeker i rovviltforliket fra i år. Det vil da være naturlig å vurdere mulighetene for å se på kongeørn som skadevolder i eksisterende eller kommende forskningsprosjekter. Det er fylkesmennene som har ansvaret for forvaltningen av kongeørn, i motsetning til de store rovdyrene hvor rovviltnemndene har forvaltningsmyndighetene. Dersom kongeørn gjør vesentlig skade på husdyr eller tamrein, så kan fylkesmannen gi tillatelse til felling av enkeltindivider dersom vilkårene for det er oppfylt. Stortinget har vedtatt et nytt enstemmig rovviltforlik, og det blir ikke lagt føringer fra Stortingets side om innføring av noen ny forvaltningspraksis for kongeørn. Bjørn Lødemel, vær så god. Jeg takker for svaret. Bestanden for kongeørn har økt betydelig, og det ligger et godt stykke over det som er bestandsmålet på 850-1200 hekkende par. Og kongeørn er heller ikke rødlistearter i Norge. Jeg registrerer at det ikke er på snakk om noe forvaltning av kongeørn, og det er mange som er urolige over det. Tapene i Nord-Trøndelag går ikke ned, selv om det blir sett i verk forebyggende tiltak. Og det er bevist at den totale rovviltforvaltningen i Nord-Trøndelag er for stor. Det har store konsekvenser både for beitenæringen og ikke minst for den sørsamiske reindriften. Så mitt tilleggsspørsmål til statsråden, selv om jeg vet at han ikke er rette statsråd i en slik sak som dette her, men den totale rovviltbelastningen i Nord-Trøndelag er for stor. Og jeg har spørsmål til statsråden om han er enig i at den totale rovviltbelastningen i Nord-Trøndelag, slik som det fremstår i dag, er for stor. Statsråd Øyvind Lysbakken, vær så god.
Det altså ikke lenge siden Stortingets partier fikk til et nytt enstemmig forlik, der det ikke ble lagt føringer fra Stortingets side om innføring av noen ny forvaltningspraksis for kongeørn. Men det sånn når det gjelder kongeørn at fagmiljøene enige om at kongeørn har en tendens til det som kan kalles en individuell spesialisering når det gjelder diett. Og det betyr at det i stor grad vil være helt bestemte individer av kongeørn som gjør skade, for eksempel på sau, mens andre individer ikke gjør det. Og det gjør også at det fellingsregimet som vi har i dag, der fylkesmannen kan tillate skadefelling av enkeltindivider, tilstrekkelig for å kunne håndtere eventuelle større skadesituasjoner. Det med andre ord ikke nødvendigvis sånn at det omfanget av bestanden, men vår evne til å ta ut individuelle skadevoldere som vil være det avgjørende her. Bjørn Lødemel, vær så god. Takker for svaret. Hvis vi ser på de sakene som har vært oppe i Nord-Trøndelag, så blir det ikke givet løyve til uttak av skadedyr når det gjelder kongeørn. Slik at det i hvert fall den praksisen som i dag. Ellers så foregår det et veldig spennende forskningsprosjekt i Nord-Trøndelag, som har stor tilslutning blant reindriftsorganisasjoner og andre, og jeg registrerte at statsråden nevnte at kongeørn kunne bli en del av det forskningsprosjektet. Og det forskningsprosjektet det handler i dag om gaupe og jerv. Og vi vet at Rovdata gjør en svært god jobb i forhold til kartlegging, og at Rovdata en viktig instans for å kunne kartlegge og få plass også i forhold til kongeørn. Og jeg har et ønske om at statsråden bringer tilbake til Miljøverndepartementet et sterkt ønske fra mange om at også kongeørn blir tatt inn i det forskningsprosjektet som går på jerv og gaupe i Nord-Trøndelag. Statsråd Lysbakken, vær så god. Det ønsket skal jeg ta med meg til miljø- og utviklingsministeren. Vi har et klart ønske i vår regjering om å få til en fornuftig balanse mellom vern av de rovdyrbestandene vi skal ha i Norge, og mulighetene til å kunne drive med husdyrhold, med sauehold, tamrein. Da må vi hele tiden følge med på og skaffe oss ny kunnskap om de ulike bestandene. Som jeg sa i mitt svar, så betyr det både at vi skal se på mulighetene for å få kongeørn inn i eksisterende forskningsprosjekter, eventuelt i kommende forskningsprosjekter. Så det vi enige i at det et behov for.